Tungt vann skal til Tyskland. Du vet hva du prøver å lage med, da? Monsteret. Det et våpen. Mamma. Ja, monsteret et våpen. Men hva skjer hvis russene lager det før oss? Eller britene? Dette en makt vi ikke kan kontrollere oss. Du kan ødelegge oss alle. Hallo? Verdammt! De sind hier! La den slippe unna. Thank you.
weiter! Jag är så stolt av det.